jo først, han redder seg, det gjør ikke Ruben Perez. Neon hot day glow eyes, city lit by fireflies, they're advertising in the skies for people like us. Nå det Kurt Asle Arvesen. Ja, dette imponerende. Dette kanskje det verste fjellet som dere skal opp under Tour de France, og så sitter du I front med den norske mestertrøya. Det helt strålende. Godt jobbet, Sastre. Meget godt jobbet. Du I mål.